Hallo alle sammen, Sandra her og Joakim der. Joakim han ser veldig mange kule serier som jeg også ser. Så i denne videoen her så tenkte vi at vi skulle snakke om tre av de seriene som begge ser. Denne videoen her den kommer til å være helt uten spoilere, så ta det med ro. De tre seriene det er Arrow, Flash og Agents of S.H.I.E.L.D. som er superheltserier. Når vi snakker om superhelter så skiller vi vanligst mellom Marvel og DC. Og Arrow og Flash det er DC, mens Agents of S.H.I.E.L.D. det er Marvel. Så vi kan starte med å snakke om Arrow. Arrow er en tv-serie som handler om millionæren Oliver Queen. Han har levd i flere år som en riking som har vært ute og festet og bare ikke tenkt på livet. Etter han har vært strandet 5 år på en øde øy, kommer han tilbake igjen til byen sin, Starling City. Men nå så har han et mål, og det er å redde byen sin. Som det han har blitt på øya, som er en super bueskyterfyr som går rundt med en grønn hette. Den neste serien det er Flash, og Flash den tar sted i nabobyen Central City. Hovedpersonen heter Barry Allen, og når han var liten så ble mora drept, og faren han ble sendt i fengsel for mordet. Flere år senere, i den samme byen, så har vi et forskningssenter som heter Star Labs. De har laget en partikkelakselerator, og når denne sprenger, så ender det opp med at Barry får superkrefter. Han blir plutselig ekstremt rask, og disse kreftene de vil han bruke til noe godt. Dessverre så førte ikke bare denne eksplosjonen til at Barry fikk krefter. Av en eller annen merkelig grunn så er det kun Barry som har valgt å bruke disse kreftene til noe godt. Så Barry tar da på seg den oppgaven og stopper alle de andre fra å ødelegge byen. Så det var da de to DC-seriene som vi skal snakke om. Den siste serien vi skal ta opp i denne videoen, det er Agents of S.H.I.E.L.D. Etter det som skjedde i den første Avenger-filmen, er Phil Coulson tilbake igjen, og han setter sammen et team med S.H.I.E.L.D.-agenter som skal være spesialisert på å løse litt sånn halvmerkelige oppgaver. Underveis møter de på nye superskurker, superhelter, de blir kjent med nye folk. Det her er også en serie som har crossover med filmene i Marvel-universet. Så det var alle de tre seriene vi skulle snakke om i denne videoen her. Gå og se de, det er veldig, veldig bra og veldig gøy. Hvis ikke, så tror jeg ikke man hadde så det her og snakket om de. Så ja, da har vi bablet i vei alt for lenge, men husk å gå over på Joakims kanal og abonnere på den. Jeg skal legge link nede i infoboksen. Fortell oss gjerne nede i kommentarfeltet om dere har sett noen av disse seriene, og hva for en som er deres favoritt. Og hvis ikke, fortell oss gjerne om dere fikk lyst til å se noen av de seriene, for det hadde vært veldig kult. Utenom det, så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra! Ha det!